Oi. Litt nærme, eller? Æsj! Dere dyr på Mac-en! Når du ikke engang klarer til å få en fin dot på huet, da vet du at du har en dårlig overdag. Hallo, folkens! Oi, jeg har dritt på linsa mi. To sek! Oi, hallo. Har ikke sola så mye det siste? Nelly, hvorfor klarer du aldri å sminke deg ordentlig i videoer? Jeg vet ikke. Dere vet den følelsen når man liksom står foran speilet, eller når man sitter ved speilet, eller når man sitter på speilet, eller hva dere enn gjør når dere sitter og sminker dere, og så bare, wow! What the fuck? Sjekk det jævla goals-brynet jeg nettopp klarte å fikse, bare pow, pow, pow! Så kommer du på at du har for faen det til. Og det gikk ikke like bra. Så da er hele dagen din ødelagt, og da kan du bare gå og legge deg igjen. Ok, Nelly, ro ned nå. I dag så tenker jeg på at vi kjører i gang med en video som jeg har teaset dere på alt for lenge nå, og det er at jeg skal ta en liten titt på gamle bilder. Ja, jeg var på besøk hos mammaen min for noen uker tilbake, og hoi, der var det mye bilder på hennes PC. Så jeg gleder meg veldig til å se gjennom de bildene her. Jeg har ikke sett gjennom alle bildene, jeg har bare liksom sett miniatyren og bare, åja, det er meg som har puttet det inn. Så jeg blir like overrasket som dere. Jeg selvfølgelig har sett på noen bilder og sånn for å tease dere liksom. Men yeah, you get the point, så kan vi bare prøve å bare enten kroppe vekk den toppen, eller bare ignorere den. Jeg tror vi gjør det. Skal vi kjøre i gang? Ja. Vi kan kjøre i gang med en liten filmsnutt først. Nå har dere akkurat sett en jævlig stor collage med masse vlogger fra når jeg var på campingen til mommoen min. Både jeg og Michelle. Vi var jo der veldig mye som små nå som dere fikk med dere, for jeg nevnte det en del i de vloggene. At jeg vokste opp, og så videre. Jeg fant en gammel video fra den ene hytta. Jeg tror det er samme hytta som den vi filmet når vi var der nå i sommer. Og før jeg ruller i gang den lille filmsnutten her, så vil jeg bare si at jeg har hatt veldig mange perioder i livet mitt hvor jeg har skiftet stiler. Denne gangen her så er vi på, jeg var ikke noe emo-kid, jeg var sin. Det var veldig viktig å få fram. Ok, rull film. Det var Michelle. Jokket jeg nettopp med bestemor nå? Wow! Jeg lurer på om det var i 2009, så jeg tror jeg var sånn 14 år her. Ok, jeg tror vi avslutter den. Jeg vil også bare legge inn en annen liten filmsnutt. Den varer i ett sekund, men det er bare for å vise dere liksom en av stilene da, som var sin kid. Og jeg skulle egentlig ta bildet, men så ble det film. Ja, så der så dere liksom stilen min da. Jeg var veldig fargerikt og elsket å ha håret mitt liksom puff. Nå skal vi se, vi må gå riktig rekkefølge her da. Dette var da jeg bodde hos mamma. Ja, så som dere ser her så var liksom greia å ta bildet ovenifra og ha en jævlig stor lugg da. Det var veldig vildt. Oi, for en eyeliner, girl! Wow! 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 Ja, det er ja da. Svart nærlakk var jo også greia for faen i helvete for en winged eyeliner, girl. Ja, her ser dere også litt hvordan jeg klær meg da. Jeg vet ikke helt hva det der er. Ann, eller om det er en mus eller hva det er. Men det var liksom, ja, helvete for noen vipper jeg hadde. Shit, jeg har ødelagt det helt. Ja, og to forskjellige sokker var jo også en sånn deal da. Det var min greie liksom. Jeg skjønner godt at det var min greie. Det var ingen annen som ga det å gå sånn, men jeg gjorde det. Ja, her har vi også typiske Nelly Pose da. Dritnydelig. Ja, da fine. Ekte commerce, vet jeg. Shorts over tights og var jo en greie da. Nydelig. Nydelig! Ja. Så kommer vi litt bort fra den perioden, og så kommer vi inn i perioden hvor jeg ble litt mer babe. Så da ble det litt der, farget håret brunt og begynte å gå med cardigan, og jeg gikk med fin, fin skjorte fra Cubus, og tighte blå jeans, og Lacoste-sko. Altså, jeg ville si at ja, jeg kledde meg jo pent, men jeg har aldri vært den typen som vil kle meg sånn. Så jeg vet ikke helt hvorfor jeg kledde meg sånn heller, men dette er, jeg vet ikke om det er samme dagen, nei, det er det kanskje ikke, men ja. Vi skulle ha fotoshoot på en eller annen klassetime, jeg husker ikke helt hva det var for noe, men jeg dro den litt langt da, for å si det sånn, og jeg skjønner ikke hvorfor, fordi her brukte jeg ikke push-up. Jeg hadde så mye større pupper på videregående, jeg forstår ikke.
Hvor har de blitt av, liksom? Hvorfor pupper skal ikke forsvinne på den måten? Det her var vel samme periode. Det her var... ja, jeg hadde kjøpt meg løshår på Nille, faktisk. Jeg vet at jeg også kjøpte meg en gang løshår på Rapunzel, men jeg klarte å fucke det opp på en eller annen måte. Jeg tuperte det og gjel, vet du. Er det mulig? Men jeg tror det løshåret her er fra Nille. Det så jo ikke akkurat bra ut, for å si det sånn, Krokstad. Du burde ikke gått sånn, nei, nei. Og så kommer vi over i perioden hvor jeg ikke klarte å sminke meg. La oss bare zoome litt inn på den øyenskyggen. Wow! Ja, det var jo... Man så meg godt, da. Det er jo greit, sånn, når du skal gå hjem i mørk og sånn. Her er det også bildet av meg og mitt kjære søskenbarn, Vanya. Jeg var veldig glad i den frisyren jeg var mindre, at jeg hadde på en måte tupert håret sånn. Og så hadde jeg en tynn, liten flette på siden. Det var kult, da. Ja. Her var jeg sånn... 16, kanskje. Så ut som jeg var 12, men det var greit nok. Her har vi da meg og Michelle. Nydelig. Jævlig fine øredobber, Nelly. Wow! Og så, dere. The day we all have been waiting for. Nelly Krokstad is going blonde. Ja, jeg har vært blond. Jeg har hatt alle farger. Jeg har også hatt blond. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Men jeg ville vel prøve meg fram, da. Hadde englekrøller og gikk i lysegul. Søt liten topp. Ja da, nydelig. Jeg tror jeg også redigerte øynene mine blåe her. Jeg var litt søt da. Det var litt angel face, noe mindre. Og så kom vi til min første holiday med den første gutten jeg var sammen med. Og jeg hadde ikke gjort noen solkrem, så jeg ble jo veldig rød da. Ja, this is moi. Her er jeg 17 år, tror jeg. Ikke forandret meg så jævlig mye, da. Jeg husker når vi var der også, vi var i Hellas, så var det noen gutter som bodde på naborommet eller noe sånt, jeg husker ikke, som var veldig sånn på meg da, og søstra til han her, eksen min. Og så farga jeg håret brunt når jeg var i Hellas. Jeg har bare, no, Norwegian girls are, you must be blonde. You cannot come from Norway and be brunette. All the Norwegian girl is blonde. Så sa jeg, nei, jeg tror du vikser oss med Sverige. Her er ikke alle blonde, hehe. Og så kom jeg litt over i den emo-perioden igjen, men også med blondt hår. Fikk mitt første speilrefleks, så var jeg jævlig fornøyd med det. Dette er ikke mitt speilrefleks igjen nå. Dette er Guro sitt, ja. Nikon, ja, det så den jeg. Ja, det... Ja, løsneiler hadde jeg også. Det var jo nydelig, det. Veldig bra, det. Her har vi et annet emo-bilde av meg. Vi hopper litt frem og tilbake i tid, hvis det er greit. Jeg husker jeg skulle ha fotoshoot med noen veninner. Mamma lo godt når hun så det bildet her, og det forstår jeg veldig godt. For jeg vet ikke helt hva jeg prøver på, om jeg skal leke sexy, eller om jeg skal... Jeg vet ikke faen, se så tynn jeg var. Shit, man, knakker nesten i to. Oi, oi, oi. Jeg var også veldig sånn der rar kid. Så jeg hadde jo bilder av meg selv som spiste ketchup. Grunnen til at jeg gjorde det er litt usikker på. Det var også en sånn periode i livet hvor jeg hadde t-skjorte utenpå polo-gensere da. Jeg vet at noen gjør det enda, men jeg synes ikke noe om det egentlig i det hele tatt. Og jeg har kalt bildet for Nelly liker ketchup. Ja. Kan vi bare hoppe til neste bilde. Det bildet her er fra en fotoshoot som en venninne av meg skulle ha. Fordi hun skulle inn på første videregående media eller noe sånt. Jeg husker faen ikke hele historien bak det. Men da ble jeg spurt om jeg kunne være modell siden... Hallo. Og jeg ble egentlig ganske fornøyd med det bildet her. Jeg synes det er ganske fett. Ja, overdrer kanskje litt med sminken, men det er kult bilde da. Så her er jeg... Gammelhavnene på første videregående, 16. 16 år! Her er også en av mine klassiske poses og klassiske bukser. De buksene gikk jeg med hele tiden før, for de var så jævlig emo. Så de måtte jeg bare ha, for jeg ville jo være så emo som det bare gikk an å være. Kvalmt. Nei, jeg synes den stilen er kul, men jeg kledde ikke da. Synes jeg egentlig det, at nei. Og så kommer vi over i andre videregående, og her begynte jeg å kle meg litt mer fornuftig, synes jeg. Jeg synes jeg var ganske søt da på det bildet her, og jævlig brun nå. Hva skjer med det, ja? Jeg synes vi kan avslutte med det mest emo-bildet av meg selv, det tror jeg har. Jeg vet ikke hvorfor jeg har det korset på meg engang. Jeg tror det er mamma sitt smykke, som jeg bare tok fra kommoden hennes og sånn. Jeg husker faen ikke. Ikke det at mamma er kristen heller. Så jeg vet egentlig ikke helt hvorfor, ja. Det er litt sånn creepy, og jeg kjenner jeg blir litt sånn skremt av å se det bildet, så vi bare hopper over det. Det var videoen, folkens. Jeg håper dere likte den. Det var veldig moro å se tilbake gjennom gamle bilder. Jeg har forandret meg en del. Mja, kan det godt si. Ja, jeg ser jo ut som 15 forskjellige personer. Men jeg var en veldig usikker unge. Jeg hadde veldig mye problemer med mobbing, og jeg fant liksom aldri min plass i samfunnet.
trist og klisjé som det er. Jeg har lyst til å sette hånda mi på ruta og se det regne og gråte. Ja, jeg var veldig ustabil og hadde mye problemer. Og ja, men jeg har jo vokst opp da, som en blomst. Men jeg håper dere koser dere med bildene, og så håper jeg at dere ikke ble for skremt, og at heldigvis så er jeg blitt sånn her den dag i dag, da. Jeg har jo blitt ganske kul. Ja. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i neste video. Ha det!